Hvilken plattform kan du tjene mest på? YouTube, Instagram, TikTok? Jeg skal ta oss og bryte dette her ned, basert på egne erfaringer, men også noen av kundenes erfaringer, men også skal vi se på de ulike plattformenes styrker og svakheter, og hva du egentlig har lyst til å oppnå med dem. Du vil selvfølgelig finne mange ulike synspunkter på dette spørsmålet her, og det er ofte basert også på skaperens egne preferanser. Mine også, jeg skal fortelle deg hvorfor vi velger det vi velger. Men vi må også alltid, for hvert eneste tilfelle, så må vi se på hva kundens behov er, fordi at det vil være ulikt fra plattform til plattform. Nå er det jo også sånn at vi i Videomarkedsskolen, vi er ikke så mye på TikTok. Det vil si vi poster der sånn av og til, men jeg kan ikke si at vi faktisk har veldig god erfaring med egen kanal. Derimot så har vi postet litt for kunder, og der har vi tatt og samlet noen erfaringer, så det jeg skal gå gjennom nå er faktisk basert på akkurat det. Når du skal velge plattform, så er det essensielt å vite hvem du vil nå ut til. Og for vår kunde NAF Asker og Bærum, de ønsket å nå ut til unge mennesker, og de ønsker selvfølgelig også relativt rask spredning for å nå ut med informasjon og viktig budskap som de blant annet tenkte at unge mennesker som skal ta sertifikatet, og kanskje de som er enda yngre enn det også, vil forberede seg på. Så da var også TikTok et veldig viktig valg for akkurat den kunden. Så det vi gjorde, det var rett og slett å ta de samme type raske, korte, fengende videoene og la dem både på Instagram, på YouTube og på TikTok. Og så er det jo sånn at noen av NAFs medlemmer, de foretrekker litt lange videoer, så noen av disse ble også publisert på YouTube, og sånn at vi da fikk et sammenligningsgrunnlag, hva som fungerte best. Og for spredning på disse videoene, disse korte informative videoene, så er det rett og slett TikTok som har fungert best for dem, så langt. Instagram har fungert veldig godt for Videomarkedsskolen, men det har også tatt tid å bygge opp Instagram-kontoen rett og slett på plattformen. Men når vi har gjort det og har klart å holde jevn og tett kontakt, så har vi fått konverteringer gjennom dette her, og det er rett og slett basert på at det er ganske mye her og nå salg, og vi bruker også Instagram til å for eksempel spre lengre YouTube-videoer eller få folk til å melde seg på en livesending eller en challenge eller et eller annet sånt nå, og det har fungert ganske bra for oss. Instagram er jo veldig godt tilrettelagt for visuell markedsføring og merkevarebygging, og når du har stories, reels og vanlige innlegg som gjør at du kan få kontakt med folk, så gir det jo selvfølgelig flere muligheter for å få kunder også der. Og da vi skulle promotere et sommerevent som vi hadde, så var Instagram og Facebook egentlig den naturlige plattformen å få gjort det på. For det hadde ikke fungert så godt på YouTube, for YouTube er noe man ser på over lengre sikt. Så både Instagram og TikTok er avhengig av at du publiserer ofte for at du skal få oppmerksomhet. Men på den annen side så kan du få ganske raskt konvertering ved å bruke disse, men det betyr at du må hele tiden, du må poste jevnlig for å holde på oppmerksomheten rett og slett. Men innholdet mister relevans etter kort tid, og algoritmen, den favoriserer jo nytt innlegg hele tiden, ikke sant? Så du må hele tiden, du må prøve å komme med nytt innlegg for at du skal være synlig på disse plattformene, og for at du skal få salg og konverteringer fra dem. Innholdet ditt på YouTube kan oppdages i flere år, blant annet gjennom søk, og de som havner på videoene dine, de vil gjerne bruke lengre tid på dette, fordi at de er opptatt av å lære fra den som har laget innholdet, hvis det er laget på en god måte selvfølgelig. Så det vil bidra til at du skaper tillit og troverdighet til den seeren som er der, og de vil også holde engasjementet lengre enn ved vanlige korte videoer. Så våre videoer blir oppdaget på minst 3 ulike måter, og det er faktisk også dette her vi lærer bort. Og den ene måten, det er gjennom YouTube og Google søk, som egentlig er den måten de fleste kjenner til. Men vi har også relaterte videoer, og vi har også videoer som dukker opp på hjemmesiden, og det vil si det er autoritetsvideoer eller videoer som er i trend. Og den siste måten er faktisk gjennom YouTube Shorts, laget på en god måte, sånn at den viser av videre fra shortsen til en relatert video, som forlenger rett og slett dette her, med at
du får en liten teaser fra shortsen, og så henviser den til en lengre video som går mer i dybden. Så dette her må jo lages på en god måte for at dette skal få effekt og faktisk ikke skade kanalen din. Så mens TikTok og Instagram er basert på det at du skal få mer kortsiktig salg og kortsiktig gevinst, så er YouTube også en som er der for over lengre tid. Men det betyr jo ikke at ikke du kan også tjene penger på YouTube på kortere sikt. Jeg skal også gå litt gjennom det. Og hvem sier vel at ikke du kan få ganske rask effekt med YouTube? Fordi det hele kommer an på hvordan videoen din er bygget opp, hva slags titel du har, hvordan du blir funnet i søk, og om den som finner deg faktisk ser på deg som en autoritet i din bransje. Så jeg har faktisk en sjekkliste til deg som du kan laste ned nå, med 5 ulike videoer som du kan lage, som vil kunne 20-doble antall visninger for deg. Du finner info om den nedover i beskrivelsen. Så kommentere under med sjekkliste, så skal jeg ta og sende link til deg. Så la oss gå litt videre og snakke mer om merkevarebygging. Instagram er jo en fantastisk plattform for å holde god og visuell kontakt med ditt publikum, og oppdatere merkevaren gjennom stories, reels og andre innlegg. Og derfor så er det så smart at du kan liksom oppdatere den veldig hyppig og veldig kontinuerlig og holde deg relevant der. Men når det gjelder å etablere seg som en ekspert eller en autoritet i et nisjeområde, så er YouTube helt uslåelig. Lange videoer vil gi seeren en mulighet til å dykke dypere inn i de temaene som de faktisk er opptatt av, og det gir deg en troverdighet og en tillit som er mye vanskeligere å oppnå på de andre plattformene. Så det jeg skal gjøre nå er at jeg skal kort ta deg gjennom hvordan YouTube sin algoritme faktisk fungerer. Som jeg sa, så er det sånn at du skal lage innhold basert på det du mener er din ideelle seer. Så den ideelle seeren trenger relevant innhold. Og når du har den ideelle seeren har funnet det relevante innhold, så vil algoritmen forstå hvem du prøver å nå, og så vil den lete etter lookalike publikum, sende det ut via ulike trafikkilder som YouTube har, og så prøve å finne nye ideelle seere. Sånn, enkelt forklart, er det denne algoritmen faktisk fungerer. Og som om ikke det var nok, så er det sånn at YouTube har flere måter du kan lage innhold på, og som kan bli funnet i søk. For det første så har du YouTube Shorts. Ja, de kan bli funnet i søk, fordi at du kan skrive titel og sånne ting, for at de skal bli funnet i søk. Og shorts i seg selv kan også bli en del av søkemotoren som fører til langformat video. Det vil si lange videoer. Lange videoer kan bli funnet i søk. Og så har du det som heter podcast på YouTube, og da kan du jo velge selv om du vil bare ha lydpodcast, eller om du vil ha videopodcast. Så har du livesendinger som kan bli funnet i søk, og det kan forresten også podcaster kan bli funnet i søk. Og så har du spillelister som du tar og lager en hel samling av dette her, og de spillelistene, ja, de kan også bli funnet i søk. Og som ikke det var nok, så har du fellesskapsfaner, du har abonnement som du kan tjene penger på, og du har AdSense som du også kan tjene penger på. Når det er sagt, så utgjør disse to her, de utgjør en ganske liten andel av hva du faktisk kan tjene på YouTube, så vi bruker YouTube for å bygge e-postlister og for å promotere det vi selv driver med, sånn at vi kan få solgt både videokurs og videoproduksjoner. Hva nå, tenker du kanskje? Jo, vet du, akkurat nå vil jeg anbefale at du tar en kikk på denne videoen, der du kan få vite om alle inntektsmulighetene du har med YouTube. Og så vil jeg også anbefale at du tar og laster ned den sjekklisten jeg snakket om i stad, hvor du kan 20-doble visningene dine med de 5 ulike videotypene som jeg snakker om.